Matematikk er en binomiske sannsynligheter. Som eksempel bruker vi en skiskytter. Sannsynligheten for at skytteren treffer blink er 0,95, eller 95%. Det medfører da at sannsynligheten for bom ved hvert skudd må være 1 minus 0,95, altså 0,05, eller 5%. Skiskytteren skyter 5 skudd. Vi vil finne sannsynligheten for at vedkommende får 4 treff. Hvis jeg bruker produktsetningen og regner ut 0,95 opphøyd i fjerde gange 0,05, så har jeg funnet sannsynligheten for en bestemt rekkefølge av treff og bom, nemlig først få 4 treff og så en bom. Men vi er bare interessert i sannsynligheten for å få 4 treff, uavhengig av hvilken rekkefølge disse kommer i. Vi kunne like så godt fått en serie der det først kom 3 treff, så en bom, og så en treff. Eller 2 treff, en bom, og 2 treff. Treff, bom, og 3 treff, eller først en bom, og så treff på det 4 siste. For å dekke alle muligheter her, så ser vi at vi har 5 forskjellige rekkefølger, som alle gir oss 4 treff. Regner vi ut sannsynligheten for alle disse 5 rekkefølgene, vil vi få det samme tallet hver gang, fordi det vil være disse samme faktorene med gange sammen. Sannsynligheten for å få 4 treff må være summen av sannsynlighetene for alle disse 5 rekkefølgene. Siden alle gir samme verdi, så kan jeg få med alle muligheter ved her å gange med 5. Jeg ganger med 5 fordi dette kan jeg oppnå på 5 forskjellige måter. Svaret her skulle bli 0,204, eller 20,4%, hvis vi vil. Hva så hvis vi ville ha sannsynligheten for å få 2 treff? Da skal i alle fall 0,95 opphøyes i andre, gange med 0,05 opphøyd i tredje. Dette vil også gi meg en bestemt rekkefølge, nemlig først 2 treff og så 3 bom. Men på samme måte som i tilfelle opp forbi, så er dette noe jeg kan oppnå på mange måter. Jeg kan først få 2 treff og så 3 bom, eller jeg kan få 1 treff, 2 bom, 1 treff og så videre. Det finnes mange måter å få til dette på. På samme måte som i tilfelle opp forbi, så må jeg gange med antall måter dette går an å oppnå på, altså få 2 treff og 3 bom. Antall måter jeg kan få 2 treff vil være det samme som antall måter jeg kan velge 2 av 5. For jeg må velge ut 2 av 5 skudd som skal gi treff. Og antall måter det går an å velge 2 av 5 på, det er binomialkoeffisienten 5 over 2. 5 over 2 er 5 ganger 4 delt på 2 ganger 1, altså 10. Så det tallet jeg måtte gange med her, det var 10. 2 treff kan jeg oppnå på 10 forskjellige måter. Jeg får her da 10 ganger 0,95 i andre, ganger 0,05 opphøyd i tredje. Dette blir et ganske lite tall, 0,00113. Binomisk fordeling. Forsøket består av n antall delforsøk. Hver gang i hvert delforsøk har vi 2 muligheter, 2 mulige utfall. Enten skjer hendelse S, eller så skjer det motsatte, hendelsen ikke S. Sannsynligheten for S er P, liten p. Sannsynligheten for ikke S må da være det motsatte, 1 minus P. Delforsøkene må være uavhengige, altså resultatet i et delforsøk kan ikke ha betydning for resultatet i et annet delforsøk. Dersom vi innfører variabelen stor x for antall ganger hendelsen S inntreffer, får vi følgende formel for binomiske sannsynligheter. Sannsynligheten for at x er et tall k, den er lik binomialkoeffisienten n over k gange p opphøyd i k gange 1 minus p opphøyd i n minus k. I eksempelet vårt med skiskytteren og 3 treff, så vil altså
stor x være lik 3. Og den sannsynligheten da for 3 treff, det kunne vi uttrykke som sannsynligheten for at x, stor x, er lik 3, vil altså da være ifølge formelen 5 over 3 gange p opphøyd i 3, som altså blir 0,95 opphøyd i 3, gange 1 minus p, som var 0,05 opphøyd i 2. Svaret blir 0,0214. Hva blir sannsynligheten for å få høyst 3 treff? Altså at antall treff skal være høyst 3, det vil si 3 eller mindre. Uttrykt ved denne variabelen x, så er den sannsynlighet vi skal finne, sannsynligheten for at x er mindre enn eller lik 3. Vi har 4 forskjellige utfall som gjør at vi oppfyller dette. Vi kan få 0 treff, 1 treff, 2 treff eller 3 treff. Og sannsynligheten for at x er mindre enn eller lik 3 må være summen av disse sannsynlighetene, altså sannsynligheten for at x er lik 0, pluss sannsynligheten for at x er lik 1, pluss sannsynligheten for at x er lik 2, pluss sannsynligheten for at x er lik 3. Alle disse enkelt sannsynlighetene kan vi regne ut ved å bruke formelen, og så summere. Men i tilfeller som dette vil vi gjerne bruke et annet verktøy, nemlig GeoGebra. Vi skal bruke GeoGebra til å finne binomiske sannsynligheter. Jeg velger vis sannsynlighetskalkulator. Her velger jeg den fordelingen jeg vil undersøke eller bruke, binomisk fordeling. I tilfelle med en skiskytter som skjøt 5 skudd, så var n lik 5, og p, altså sannsynligheten for treff, 0,95. Jeg får her et histogram som viser sannsynligheten for hver enkelt verdi av antall treff. 0 treff, 1 treff, 2, 3, 4 og 5 treff. Og sannsynligheten for hver enkelt står her borte. For å få et tall her for sannsynligheten for 0 treff og 1 treff, så kan vi velge flere desimaler. Jeg kan velge venstresidig, altså at x skal være mindre enn eller lik en verdi. Jeg kan velge at x, altså antall treff i dette tilfellet, skal være mellom for eksempel 2 og 3. Jeg kan velge høyresidig, altså at x skal være større enn eller lik en verdi. Jeg skulle ha venstresidig i dette tilfellet. Jeg vil ha sannsynligheten for at x, altså antall treff, er mindre enn eller lik 3. Her viser vi at vi har da summert sannsynligheten for 0, 1, 2 og 3 treff, og svaret ble 0,026.